En rasjonal funksjon, det er en spesiell type funksjon som vi skal jobbe litt med fremover. Rasjonale tall kjenner vi til. Det er et annet ord for brøk, eller forholdstall. På engelsk heter forhold ratio, så derfor betyr det rasjonale tall et forholdstall. En rasjonal funksjon, det er en funksjon med brøk, og spesielt en funksjon der x er nevneren på den brøken. Vi skal ta for oss den enkleste rasjonale funksjonen vi kan få. Den heter f av x er lik 1 over x. Her har vi en brøk, og vi har en x i nevneren. Vi kan regne ut noen verdier for denne her, for forskjellige x-verdier. For eksempel så vet vi at hvis x-en er minus 2, så blir f av x minus 1/2. Hvis x-en er minus 1, så blir f av x minus 1. Hvis x-en er 1, så blir f av x 1. Og hvis x er 2, så blir f av x 1/2. Hva da hvis x blir 0? Hva blir verdien da? Jo, 1 delt på 0. Det går jo ikke an å dele på 0, det er tull. Det vil si at denne her funksjonen den er ikke definert for x lik 0. Ikke definert, den finnes ikke for det tallet. Det gir ikke mening. Hvis vi tegner grafen f av x lik 1 over x, så ser den ut sånn som her. Og vi ser at grafen den beveger seg nedover, nedover her, og han kommer plutselig opp fra toppen der. Men de to sidene av grafen de er ikke i kontakt med hverandre. Uansett hvor langt oppover vi ser, så bare vokser den grafen mer og mer her, og han synker mer og mer på den negative sida. Denne grafen har et bruddpunkt. Han er ikke kontinuerlig, og han er i bruddpunkt for den x-verdien som gjør at nevneren blir null. Vi kan se på en annen rasjonal funksjon òg. Denne her funksjonen er litt mer avansert. Den heter x minus 2 delt på x pluss 2. Hvis vi tegner den grafen, så ser den ut sånn som dette her. Han ligner litt på den forrige grafen. Denne grafen den har et bruddpunkt når x-en er minus 2. Vi ser at grafen vokser mer og mer oppover her, og han synker mer og mer nedover her. X lik minus 2, det er en verdi som den grafen, eller det er en tall som ikke gir mening for den grafen. Og det kan vi se på nevneren her. Fordi at hvis x-en er minus 2, så vil nevneren bli 0. Og da har vi et bruddpunkt når nevneren er 0. Og vi har bruddpunkt når linja x lik 2. Altså den grafen vil aldri være innom linja x lik 2. Vi kan tegne en linje der som heter vi ser at den grafen har nærmet seg verdien x lik minus 2 mer og mer. Hvis vi zoomer ut, så ser vi at jo høyere vi kommer her, jo nærmere kommer den grafen linja x lik minus 2. Men den kommer aldri til å treffe den linja, og det samme nedover. Sånne linjer kaller vi for en asymptote. Og vi kan finne asymptote til denne funksjonen. Vi kan bruke GeoGebra til å skrive enkelt og greit asymptote. Og vi skal skrive asymptoten til funksjonen vår. Funksjonen vår heter f, så skriver vi asymptote f. Så tegnte GeoGebra inn to linjer. En grønn en oppover her, og en grønn en her. Den linja kaller vi for den vertikale asymptoten. X lik 2. Vi får opp navnet på linja her òg. X lik 2 lik minus 2. Funksjonen nærmer seg den linja mer og mer jo lenger opp vi kommer. Men han kommer aldri til å treffe henne. Det er det ordet asymptote betyr. At det er linjer som ikke er sammenfallende med hverandre. Denne linja er også en asymptote. Den kaller vi for en horisontal asymptote. Det samme skjer med grafen når vi kommer utover på x-aksen. At han nærmer seg mer og mer og mer den grønne linja. Men han kommer aldri til å treffe henne. Kommer aldri til å skjære den linja. Bare avstanden blir mindre og mindre og mindre mellom de to. Det er en horisontal asymptote. Og her ser vi at ligninga for den linja er y lik 1. Vi finner ligninga for asymptoten ganske greit i GeoGebra. Vi kan finne ligningene bare med å se på uttrykk òg.
Vertikale asymptoten finner vi alltid med å se på nevneren. Og den vertikale asymptoten finner vi når nevneren er null. Hvert asymptote. Asymptote. Og den vertikale asymptoten heter x er lik minus 2. Det er den verdien som gjør at nevneren blir null. Horisontale asymptote da. Den finner vi når vi ser på hva er det som skjer med den funksjonen når vi setter inn store verdier for x. Vi kan for eksempel regne ut f av 10, funksjonsverdien, når x'en er 10. Jo, hva er den? Den er 10 minus 2 delt på 10 pluss 2, som er 8 tolvdeler, som er det samme som 0,67. Men hvor må vi regne ut f av 100? Jo, da får vi 98, 102 deler. Og det er enda nærmere. Da har vi en verdi som heter 0,96. Vi ser at det er ikke så veldig stor forskjell på de to verdiene. Hva skjer hvis vi setter inn f av 1000 da? Et enda større tall. Jo, da får vi 998 delt på 1002. Og den verdien er 0,996. Ser at det er ikke så stor forskjell på de to heller. Enda mindre forskjell enn det var på de to. Fordi om avstanden mellom x-verdiene er mye, mye større, så ser vi at denne her verdien har nærmet seg mer og mer linja x er y lik 1. Og y lik 1, det er vår horisontale asymptote. En asymptote trenger ikke å være vertikal eller horisontal. Det kan jo være på skrå, sånn som i denne funksjonen her. X i andre minus 2x pluss 8 delt på x minus 2. Vi kan finne at denne her funksjonen den har en vertikal asymptote fordi at nevneren har en verdi som gjør at den blir 0, jo nemlig 2. Når x er 2, så kommer funksjonen til å bli 0. Det vil si at x lik 2, den linja som går her, den kommer denne funksjonen aldri til å treffe. Hvis vi tegner funksjonen, så ser den sånn ut. Og vi ser at x lik 2, det er vår vertikale asymptote. Men hvis vi ser på grafen her, så ser vi at den ser ut som den vokser mer og mer den veien. Mot en skrå linje, og det samme nedover her. Og den er skrå asymptote. Og i GeoGebra finner vi skrå asymptote ganske greit med den samme funksjonen. Asymptote. Og skriver navnet på funksjonen vår. Og vi får opp at vi får opp de to grønne linjene, og vi ser her at den første, eller den siste, det er den vertikale asymptoten x lik 2. Den kjenner vi til. Den andre asymptoten her heter minus x pluss y er lik 0. Minus x pluss y er lik 0. Det er en ligninger for en rett linje. Men vi er mest vant med å skrive ligninger for rett linje med y-en på den ene siden, altså x-en på den andre siden. Altså hvis vi skriver den her som y er lik, vi kan flytte minus x over på andre siden, og da bytter vi fortegn. Y er lik x. Altså den ligningen som har stigningstallet 1, for det er 1 gang x, og konstant ledd 0. Og det stemmer med grafen vår her. Og skjer i origo, konstant ledd 0, og stigningstallet ser ut som det kan være 1.